Da har vi akkurat tatt ut siste omfaret til båten, og de bordene her, de kaller vi for Esingerstø, eller Framripen, men det gamle navnet er Esingerstø. Og det er, så dere ser, ganske breie bord, og det er mye al i de. Og så er det noen som lurer på, det er jo masse kvist i disse bordene her. Men det er rett og slett ikke noe ulempe. Det blir et sterkere bord. Du kan si helt kvistreine bord. De er nå litt mer utsatt for sprekking. Det som er viktig når vi tar ut bord til båten, det er at de er jevnt mjuke fra side til side. Og det betyr også at vi er ute etter bord med ganske lik beskaffenhet. Det er i utgangspunktet at de ser ganske like ut. Vi har forskjellige typer al, men her ser dere at kjerneveden eller adelveden her, den er ganske lik på de to bordene. Og også egentlig mengden av kvist. Begge har en del kvist. Er det mye kvist i et bord, så vil det være som regel litt stivere det bordet. Så vi unngår det der å ha ett bord med lite kvist og ett med mye kvist. Helst paralleller, eller begge bord er nesten kvistreine. Og så går det også an å kjenne på de da. Hvor stiv eller mjuk er de. Og da liker vi at de omtrent like også der. Det har med at hvis vi har ett veldig stivt bord på ene siden og et mjukt på andre siden, så kan vi jo dra båten skjev. Og det vil vi jo ikke. Så det der at vi parer bordene så de er omtrent parvis like, det er nyttig. Men i hvert fall nå er neste steg. Nå skal vi ta de inn, og så skal vi høvle de for hånd, og så skal vi også tynne de litt grann fram mot stavnen. Nå legger jeg bordene sånn som de kommer i båten. Det kan være nyttig for videre arbeid. Så det gjør vi egentlig i hele båten. Etter hvert som vi tar bordene inn og arbeider med dem, så ligger de i den retningen og den siden de skal få i båten til slutt. Og nå legger jeg den her på forsetet, denne benken, og det er arbeidsplassen vår i båtverkstedet. Det er et forsete på hver side av båten. Og der er det arbeidet skjer. Og nå ser dere at vi er godt i gang med båten her. Vi er faktisk kommet så langt at vi nesten er ferdig med å bore den opp. Men hvis vi går litt tilbake da, så starter det med at vi strekker kjølen. Nede i båten her så ser dere at det er et litt mørkere treslag, og det går hele veien. Og så går det over i det som vi kaller låtet, altså framlåt og baklåt. Og så går det videre opp i stavnen. Det er altså eik. Eiken den er både slitesterk og gir godt spikerfeste. Så den egner seg godt i reiset, som vi kaller den ryggraden. Og så når vi har reist opp da, så er det da vi starter med boringen. Så dette er selvsagt det første bordet. Kjølrenna. Ganske smalt bord, på en måte en forlengelse av kjølen. Det er det første omfaret i båten. Og så har vi botten og halsen. Og det som er litt spesielt her, det er at dere ser at denne er litt fasong på. Den er ikke flat som de andre bordene. De er jo aldeles flate, men den her har en fasong. Og han er hogget i fasong, så han har ikke vært på sagen i det hele tatt, den her. Der har vi rotasjonskløyvd i skogen, og så har vi gått videre og felt den på plass, og høvlet den til for hand. Men den gir et veldig kvast innløp i båten, og så folder den seg fint ut innover i båten, og gir den stabiliteten som båten trenger. Og så fortsetter
Den blir på en måte avløst. Mens denne er hogd, så er det et sagd bord her. Så bakhalsene, eller bakbotten her, de er altså sagde bord. Så da var det kjølrenne først, og så var det botten, kaller vi dette her, med disse hogde halsene. Og så har vi børe, og det ser dere et svære bord. Veldig stor bredde på de. Det er nok det breieste bordet i båten, sånn sett. Og så er vi da i gang og har fått på plass bakesinger stø, som også er et forholdsvis bredt bord. Så det blir altså siste omfaret i båten. Og nå skal altså framesinger stø felles til og komme på plass her. Og båten er ikke ferdig når vi har fått på alle bordene. Da fortsetter vi med å felle det vi kaller for innved. Og dere ser at den er festet med trenagler her. Og kiler, eller årette, som vi sier. Så det blir mer innved i båten. Så baki her så har vi et bånd eller en rong som vi kaller bellrongen. Så den skal nå på plass. Og så har vi en vanlig rong som kommer her. Bakronge, og så kommer det en framrong. Og over disse to fremste bandene her, som vi kaller disse, der er det altså beter som binder båten på tvers. Stiver den voldsomt godt opp der. Og så kan vi se for oss helt oppi til slutt, så kommer det en kraftige, ja, det var ikke riktig å kalle det en list, den kalles esingen. Og det er men den går langs hele båten, og der må vi bløyte, vi må faktisk søkke den ned i sjøen for at den skal bli mjuk nok, sånn at vi kan få bøyd den inn i båten. Esingen. Og så kommer kjeiper, og så kommer tofter og tiljer og ausekar og alt som skal til for at den kan komme i bruk. Så det er et stykke arbeid igjen. Så vi er vel kanskje litt over halvveis. Ja.